er vi tilbake på Øvre Akershus. Øvre Romerike. Er det Øvre Romerike det heter, ja? Ullsakerkisa. Ullkisa, blant venner. Ullsakerkisa, Ullkisa. Jessheims stolthet. Ja. Jessheim var en travelt voksende tettsted, vet du. Ja, de har... De har jo... I gamle dager så var det liksom det du var stolt av, var kjelleren. Så var det sånn der pub på alle soldatene på Trandum og Søsvalm og drakk seg fulle hele tiden. Nattelivet på Jessheim er fortsatt bra, det altså. Ja, det vet du mer om enn meg som ja. Bor oppi der. Det er riktig. Fantastisk bra sesong I fjor. Ja, særlig når de fikk, fikk denne sluttspillplassen, så tok de jo alle med... Ja, de fikk noen bonuspoeng fordi noen andre ble trukket. Mhm. Ja, de fikk vel ikke noen bonuspoeng, men noen andre mistet noen poeng. Ja, noen andre mistet noen poeng. Så de hoppet et par plasser opp på tabellen og fikk da spille playoff. Og det der underholdt de hele det norske folk. Ja. Det var jo faktisk ganske morsomt. Det ble bråstopp da mot Sandsulf. Ja. Det klart når du møter selveste Tommy Høyland, så må du strekke våpen. ja, det var en annen episode der med Henrik Kampen, hvor han gjorde nok en oppskjønn med... Ja. Ja. Sånn det. Sånn det med den Men det har skjedd mye I Kisa siden den gang. Ja, det mye spillere ut. Ja, ja jeg tenkte kanskje vi starte med trenerbytte. Vi kan begynne med trenere. Arne Erlandsen ut. Ja. Inn har de hentet mannen som egentlig har laget en karriere av å være reserveløsning. Mm-hmm. Han har fått jobbene for det andre sluttet eller fått sparken, og så har han rykket opp fordi man ikke har råd til å ansette noen andre, så vi tar en I klubben. Mm. Så han begynte vel som... keepertrener for Sprint Jeløy og Arne Moss og litt sånt. Og til slutt så var han hovedtrener I Sarpsborg. Ja. Og hadde ingen forventninger og gjorde det helt fantastisk. Ja. Altså, og slo ut også Fredrikstad på ja, veien. Ja. Det og klart det I tillegg på. Gjorde han det med å spille morsom fotball. Veldig morsom fotball. Sarpsborg jo noe av det artigste å se på. Ja. Sånn at det imponerende. Så det alltid spørsmålet om hvor mye han kom til dekka bord eller ikke I Sarpsborg, fordi de hadde en bra trener før der I Conny Karlsson, som hadde lagt kanskje fundamentet. Ja, og der vi inne på en av de der hvor vi uenige. Ja. Fordi du jo, du har jo bildet av Conny Karlsson over senga. Ja, riktig. eller hur? Men jeg ikke helt der. Ja. Jeg tror det Roar som gjorde jobben selv. Det får vi I hvert fall se nå. Nå ja. Nå starter han på nytt, fordi at de har på en måte rebootet systemet. Så her altså en, skal vi si, en oppgradert versjon, ja. Ullkisa 2.0, som skal prøve seg I Adeccoligaen I år. Ja, og... Men nå har han den lille greia at nå det faktisk forventninger på han. Det også. For nå, det har han jo ikke hatt før. Nei. Da har han jo kunnet holde på I tre år også. Mm. Men nå det forventninger. Ja. Så får vi se hvordan han takler det. Jeg tror det kommer til å gå kjempefint. Ja, vi har I hvert fall gjort grep på overgangsmarkedet som forbereder på en annen type fotball. Stani Hugba kom jo til, han hadde jo kommet fra Salzburg, men han kom vel litt før Roar Johansen ble klar, så han var der på en måte allerede. Så har de hentet Christian Aas. Ja, det en hyggelig, bra teknisk spiller. Ble hentet til Kongsvinger av, hva heter han igjen, han gamle trenerhelten. Som var I Østerrike en tur og vært Lillestrøm-trener. Ja, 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 ja. Brogland. Brogland, ja. Brogland jo assistent I Ullkisa, så han har hatt med seg... Men det klassisk, det sånne trenere som tar med seg gamle elevene sine. Ikke sant? Men da vet jo også hva de får, da. Ja, det trygt og godt. Ja, så da har jo også Johansen gjort å hente Morten Jæver, som kjent som en av de beste passningsspillerne på det nivået her, sånn. Mm. Og så har de fått inn en dansk midtstopper, som kommer fra spill I den islandske ligaen, med kåret til beste 17-åring eller sånt I Danmark, og så... Ble det liksom ikke noe spiltid på Så reiste Island og nå har han fått prøve seg I Norge Jeg har hørt referat fra treningskamper At han har gjort det bra Og så har de hentet gamle keeperen til Lillestrøm Ja, og så har de Ja Ja, det har de gjort Alt, de kan ikke gjøre alt riktig Nei, for å si det sånn. Altså han har hatt en nedgående kurve Han har vært litt skadet selvfølgelig Men jeg har aldri vært spesielt imponert altså. Ja, han synes jeg en dårlig keeper altså. Rett og slett Så har du mistet noe betydning her da? Ja, de har jo... Så det spørsmålet du sier, de har mistet noen navn, men det ikke sikkert det betyr så mye. Så Kim Holmen har lagt opp. Endelig. Da mister de en mann som vanvittig god til å løpe rett frem. Og kaste salto-kast. Ja, han har sånne klovningkast, han. Mm. Det stemmer. Det jo en dimensjon. De skårer faktisk noen mål på det der, altså. Ja, men jeg husker jeg ble ordentlig dårlig humør når han var aktuell for Stabæk, så det gjør nok ikke noe. Ja, det vel første gang vi har sett på... et supporterforum at han vil vi faen ikke ha. Nei.
Det var nesten litt sjofelt. Jeg kjente det, da følte jeg litt mer. Men det funka. Han kom ikke. Han kom ikke. Origi, bra keeper, gått i Lillestrøm. Og der, ja, vi skal ikke tippe tippeligaen her, men det, ja. Kan man si mye om, hvis man skulle snakket om Lillestrøm. Ellers, Viktor Adebar var en sentral spiller der i fjor. Han passer nok ikke inn i det spillesystemet som Ullkisa legger opp til. Mm. Så derfor har han gått til HamKam. Så da kan vi snakke litt mer om det når vi kommer til HamKam. Det kan vi gjøre. Ja, hva skal vi si? Hva kan vi forvente oss av Ullkisa i år? Altså, dette den vanskelige andre sesongen, ikke? Jo, det det. Og en helt ny spillestil. Helt ny spillestil. De har vært veldig flinke når de har bygd klubb. De har bygd klubb og bygd stadion og infrastruktur og sånn. Gjort ting sakte men sikkert over flere år uten å brekke nakken økonomisk på det. Så på en måte har de fulgt læreboka og gjort alt riktig. Mm. Så får vi se da om det nok. Ja. Kommer til å spille ekstremt offensivt i år. Sender fram begge bekkene, så faller i Hugba ned som en tredje midtstopper. Så vi ser, det kan bli veldig underholdende og veldig mye mål. Også, ja, begge veier. Frykten at de blir mye baklengs. Så har de noen unge lokale spillere som spennende. Ja, blant... Simen Mikkelsen for eksempel. Ja, og der de, sønnen til Bjørn. Sønnen til Bjørn, ja. Mm. Det Det betyr at du begynner å bli gammel når skal vi si, sønnene til idrettsheltene begynner å slå igjennom. Ja, han har aldri hatt Bjørn Dæhlie som noe stor helt. Men det henger jo sammen med at han driver en idrett som så marginal at jeg ikke følger noe særlig med. Jo, jeg skal si en ting til, fordi de har en spiss fra Kapp Verde. Hvis ikke det helt feil. Dos Santos. Fotballnasjonen Kapp Verde. Ja, og alle heter Dos Santos da, tror jeg. Mm. I hvert fall inntrykk jeg har. Men han ganske stor og tung forward. God på å time i lufta. Og det egentlig en spiller som passer godt med litt lange passninger bakfra og fra sidene. Mm. Så det kan være at vi får se at det ikke kommer til å tråkle seg hele veien inn, men at det kommer til å slå en del langt på han Dos Santos også. Som et... Nå hadde det vel et ørlite fyrtårn nede i Sarsborg da, som de slår litt langt på innom. Korrekt. Var det han ned igjen? Hos. Ja. Så, så det vel, det var jo en lite krydder i mixen til Roar Johansen det. Men det viktig at man har muligheten til å balansere laget litt. Men det, i alt og alt så er vi vel litt sånn usikre hvilken vei kurva kommer til å peke Ullkisa. Mm. Som du sa her at det det vanskelige andre året. Mm. Og folk har nok en litt sånn positiv tanke rundt det fordi de... gjorde bra i denne playoffen som de egentlig ikke kvalifiserte seg til gjennom sportslige resultater. Ja, så bytter du Arne Erlandsen. Det skjedde ikke uten støy. Nei. I hvert fall lokalt. Ja. Så var det en del støy. Sånn at det kan bare være voksesmerter. Kan det være? Det trenger ikke være noe, men det kan jo også være det at det noen som begynner å bli det. At suksessen har begynt, noen i styr og stell har blitt å bli høy på seg selv, det vet vi jo ikke. Så jeg ikke helt sikker på bredden i stallen her heller også. Så det men nok om det, vi kan vel gjøre en lang historie kort og kjøre til med tipset. Hvor har du satt dem? Jeg klarer ikke å lese det uten briller, så jeg Nei, kan ta litt på. Det nok ikke et tips som helt populært, jeg tror, men vi er som sagt litt usikre på hvordan det blir. Ja. Vi har satt dem ned på en 11. plass. Ja. Det kanskje litt lavt, men Nei, tips er tips. Nei, det tror jeg faktisk veldig korrekt.